sätter fart med Lakey James. Och Eikrem. Och in till James och Hestad. Nu ska de väl komma till avslutning, men det går sig bort i en Molde-spillerne. Gott vunnet av Aursnes. Och gitt sig. Och se här då. Där blir det väl tatt Magnus Wolff Eikrem. Och spiller ut av kampen. Så dømmes det altså straffespark til Molde. Kommer en liten touch inn i leggen til Wolff Eikrem der. Leker James. Han har misbrukt noen sjanser i denne kampen. Nå ligger ballen stille fra 11 meters hold. Og det hjelper ikke for Leker James! Det vil seg ikke for James! James litt nødlig til løpet. Havner jo i keeperhøyde den straffen der. Titter på keeper. Nær ingen god utførelse fra Leker. Får vi hjørnesparket, er involvert også her. James! Og der får han dyttet ballen over streken. Litt koster frem fra OI. Her ser vi hjørnesparket da. Han kriger den nærmest inn, Leker James. Spretter rett og slett hans vei. Bra hørt av Norman Hansen, Gusjås. Er det mye plass her? Kommer de med tre spillere, Kurtovic ute til høyre. Gusjås har lyst til å skyte selv, han har selvtillit, og han skårer for Sandefjord. Tredje bortekamp på rad med scoring for. Han hadde passningsalternativ. Det starter med at Kristoffer Norman Hansen vinner ballen. Og så er det ingen som støter på Gusjås, som velger skuddet selv. Og får anledningen rødkledde Sandefjord. De er i ledelsen på bortebane nok en gang. Og Sivert Stenseth Gusjås med sitt sjette for sesongen. Slår den unna. Ja, det er et voldsomt trykk. Sarawi skyter og stolpen og heading! Og det er godkjent, det er ingen. Sandefjord har hengt i tauene. Vi ser her da, skuddet kommer fra Sarawi. Og så går den borti en spiller. Og Sandefjord-spilleren er naturlig nok oppe og vil ha offside, men som vi så av bildet, ingen offside på finne i det skuddet. Fint gjort igjen av Sarawi, her har han plass å gå i. Han treffer Dønnum. Perfekt med passningen. Vålerenga flytter på i boksen, og Bård Finne har snudd matchen for åpningsminutter. Ikke noe offside-flagg på innlegget fra Dønnum på hodet til Finne. Har han 4-6 mål som innbytter denne sesongen. Reira. Simbitici bruker farten. River seg fri. Gjelder for resten av vikinglag å bli med på denne overgangen. Vet om Berisha. Akkurat en. Den Berisha smart ball, og der er Løkberg og styrer vel den i mål. Henrik Pedersen advarte mot overgangene til Viking, som skårer først i Drammen. Berisha. Ja, eller er det Ipalibo Jack som er sist på faktisk, og ikke Løkberg. Så da noterer vi et selvmål. Minutter kommer fra fjerde dommer. Er ti nok for Strømsgodset, men han kan ikke miste ballen på denne måten. Berisha.
Ja, her Joe Bell, og skal avgjørelsen falle da. Joe Bell skyter! Kontant! Etter å ha vært på banen bare I noen få minutter. Igjen kommer det ute fra venstre. Berisha gjør en god jobb. Og Joe Bell, han bare banker den langs bakken. Oysan, vad gör dommer? Vad gör dommer här? Det är straffespark. Sparker ned spissen till KBK. Sikkersson Banken, toppskåreren til KBK som nå oppe I 12 mål. Setter det en lekende lett nede I eliteseriehistorie. Enkelt og greit, setter det nede I hjørnet. Enda mer KBK. Akaludra! De uteble I Skarsheim som slår ut til Sørli. Han ser opp. Der Kaludra. Først drar av en mann. Ser at det helt åpent nede I hjørnet. Ikke alt for potent forsvarsspill heller av Magnar Ødegård. Ja, Pellegrino! Ser at det ledig. Ja, det jo bare å nyte å se på. Får en ekkel skru der. Linseth til Strand Larsen, som setter ball I mål. Det en lekker, lekker scoring av unggutten. For I hvert fall... Linseth vipper den opp, drar den nydelig med seg på kassa og setter ballen I mål. Ja, kjempeskåring av stortalentet til Sarpsborg 08. Ja, over til Sivertsen. Han har med seg Kastrati. Å, så sitter den! Den sitter! 4-1 til Kristiansen I Sivertsen. Ja, gjør som Pellegrino her, skjærer innover og legger den I motsatt. Ja, godt Pellegrino-skolen. Det synker nå. Ser han at Boniface har gått foran nå? Victor Boniface! Senkelag bare venter, og så kommer lege Boniface helt alene. Bergan følger han ikke, Vikne følger han ikke, og I mål så har ikke Amund Vikne sjans når Boniface treffer den barn. Og så har Bodelimt tatt... som skal ta hjørnesparken. Masse spillere inne I femmeteren. Her kommer Legge mot bakerste. Og der det Patrick Berg som dukker opp og setter inn 2-0-målet. Susses på første. Berg mot Jørgensen på bakerste. Det ikke bra nede, men det I hvert fall Berg som vinner duellen. Og så det 2-0 til... ...til å prøve seg selv, det ganske sikker på. Slår den I bakken, og så det straffespark!
Det ser så enkelt ut. Følg med. Man vet hva som kommer. Du vet at den passningen ikke kommer. Så det Vikne som... ja, gjør han jo så mye da. Det jo på foten der, men det fordi at Zinckernagel sklir. Det protest, 50 den, i årets sesong. Hauge mot Vikne. Og den går i mål. Han går altså bort og klager på at han ikke får skyte straffa. De går enda å diskutere, Hauge og Zinckernagel. Bodølimt har skåret. De burde hatt fokus på det. I stedet så går de og krangler hele veien opp til... Nu för start så vinner Zinckernagel. Hauge till Boniface till Zinckernagel. Här är Bergan med strålande tackling från Dennis Zinckernagel. Prövar han sig själv och så kommer skåringen till Zinckernagel och den första som kastar 4-0 till Bodølimt. Det är Zinckernagel som vinner barn. Hauge Boniface. Och den barn där, den kommer han aldrig världen till att ge ifrån sig. Så gjør han ingen feil, og det står 4-0 til Bodølimt. Saltnes, og på bakerste, der står Jens Petter Hauge. Det står 5-0 til Bodølimt. Det er sånn, følger med på diskusjonen. Her er det Saltnes som altså vinner. Saltnes... vet at Glimt alltid har en på bakerste. Det Hauge denne gangen. Og headinga fra Hauge som ikke kjent for sitt hodespill. Se han peker på hodet sitt. Samarbeidet godt Fridjonsson og Castro. Snu kommer til innleggsposisjon. Ja, der Fridjonsson! Og der 1-0! Storskåreren gjør det igjen! Se forarbeidet til Sno her. Og innlegg, det delikat. Og det akkurat det Holmberg Fridjonsson venter på. Det blir fint. Der kommer Desle. Får også ballen. Og Vatsi kommer seg fri og setter den i nettaket. For en scoring av Vatsi. I feltet ser vi innlegget fra Dessler. Får tatt ned da i duell med Daniel Grettarsson. Og se på avslutninga. Den rest. Velder slipper fri her. Ha med seg Vatsi fra mål, men en viktig gripe ned av... Ja, så dømmer han straffespark. Ja, skal vi se her da. Har i hvert fall god utsikt der, Tom Harald Hagen. Han på ball der, Grønner? Ja, der... Ja, han sikker, Niklas Sandberg. Sitt femte mål for sesongen, og Haugesund i gang. Ja, det et godt straffespark. Vet hva han gjør der, Sandberg. Kommer Haugesund igjen. Veldig. Her det plass for Sandberg, og han prikker det enkelt i mål. Så enkelt kan det gjøres! Og i hvert fall når du kan det, og det er all verdens tid. Se, det aldri noe press på ballfører her. Og Sandberg kan prikke inn 3-1 til Haugesund. Det gjør han jo delikat. Synes
Hedenstad skal skru det inn der. Ja, ah, det bra slått. Det strålende slått, og det Gjermund Aasen som sniker seg fri og styrer den videre inn I målet. Men her får de smake egen medisin. Ja da, og du nevner Gjermund Aasen. Han har prøvd å slå an tonen I spillet ved å være fremoverrettet. Nå pynter han det med å stange inn 1-0 til Rosenborg. Det godt gjort. Ja, Kipper Makani har satt seg selv helt ut av spillbent. Ja, veldig, veldig. Og det var trangt for Makani. Stamovic Aasen videre til Hedenstad. Helland. Det mer fart I det Rosenborg gjør offensivt nå. Det en nydelig passning til Kristoffer Zachariasen som fortsetter å Tilfeldig så får en utdeling når folk tar seg brye med å stikke inn bak denne gangen Zachariasen. Godt sett av Helland. Og så sikrer ikke gang Zachariasen etter Islamovic. Han feier den rett inn bak Makani. Og så leder Rosenborg 2-0. Flott scoring. Ja, blir kanskje litt overrasket over at det kommer et skudd der Makani. Kott. Det en gåte. Holse. Ja, så går han over ende, og det straffespark, sier Espen Eskås, dommeren. Dragsnes litt. Det rare fellingen her, eller det bare rett og slett Dahl Reitan som faller? Ja, den billig, synes jeg. Ja, men dommeren står jo... Det jo Dahl... Ålesund på straffespark. Da var han iskall, et lite hvilesteg før han skyter, og det gjør han nå også. Det et skrekkelig dårlig straffespark som Makani fullt for. Rett og slett, ja. Et dårlig straffespark. Ja, vi ser også at Makani har begge beina utenfor målstreken. Det har han også. Olli Edvardsen, men Rismark I sikring. Ja, det flott gjort av Dauda Bamba, og da kan Taylor storme på her. Ha med seg Komson, og så over til Bamba, Bamba! Og I stolpen, og der Taylor, og han bommer ikke 1-0 til Brann! Ja, strålende til Robert Taylor. Mats Solheim prøver å stjæle foran, kommer ikke godt I den duellen. Det ikke sikring bak igjen, og derfor overtal Brann. Fin avslutning denne gangen av Dauda Bamba som prøver å plassere den rolig og beherska. Og så får Taylor åpen kasse når han setter 1-0 til Brann. Ja, det jo Bamba og Taylor som gjør alt I det angrepet. Og til slutt et veggspill via stolpen. Robert Taylor inn med sitt...